Hei, mitt navn Anders Danielsen Lie, og jeg vil at du skal forestille deg følgende. Du gravid alenemor i tredje trimester, og i lomma har du en liten plastboks som stadig vekk piper. Reglen når boksen piper, må du løpe til en fasttelefon. Noen i nabolaget vil ha tak i deg, og det bare deg de kan ringe. Det spiller ingen rolle at du holder på å trøste sønnen din fordi han har slått seg, eller at du betaler en regning i nettbanken. Du må svare. Noen ganger vil den som ringer ha noe gjort med en gang. Regelen nemlig at du ikke har lov til å si nei, for det ingen i nabolaget som kan akkurat det du kan. Bilen til naboen vil for eksempel ikke starte, og han må ha hjelp til å få den i gang. Ellers så trenger den gamle damen på hjørnet hjelp med sykkelen sin. Du må trå til. Det vil si, han du leier huset av kan kalle inn en annen person, men du har korttidskontrakt som du er redd for ikke å få forlenget. Så du sier ikke fra, selv om det går på helsa løs. Hva slags tullete opplegg dette, tenker du kanskje? Vel, dette vaktsituasjonen for gravide leger i sykehus. Alle leger har en calling som piper. Ingen andre enn deg har vakt. Så hvis noen vil du skal operere, så gjør du det. Hvis en pasient faller om med hjertestans, så det du som starter gjenoppliving. Og du må sørge for at alle pasientene som ligger på sengeposten din har det bra. Mange gravide går i korte vikariater. De vet konkurransen om jobben hard, og tør ikke be om å få slippe vakt. Noen får seg sykemelding, men mister spesialiseringstid. De ser at de mannlige kollegene får stillingen de egentlig skulle ha hatt. De fleste syns at dette ikke akseptabelt. Og det syns ikke vi heller. Derfor mener vi at gravide leger i siste trimester må få automatisk vaktfritak. Støtt oss i kampen for å få dette til. Les mer på gravideleger.no.